Nå merker jeg at jeg faktisk er veldig spent. Det kribler jo litt i magen. Jeg skal jo faktisk bo her de neste 40 dagene. Kom det akkurat politimann med skjold og greier her? Hva skjedde? Hva er det? Skyting igjen, er det? Knivstikking? Og dette her nabolaget bor dere i? Fra å gjøre masse tull på gata, så gjør jeg masse bra på gata. Mannskutt på Torsjø, en person sikta. Har vært folk drept? Jeg tør ikke gå ut. 4 alvorlige skyteepisoder de siste 4 månedene på Torsjø.